Skolen. Vi på skolen. Vi har undervisning. Vi har undervisning. Det elevene. Det elevene. Det læreren. Det læreren. Det klassen. Det klassen. Hva gjør vi? Hva gjør vi? Vi lærer. Vi lærer. Vi lærer et språk. Vi lærer et språk. Jeg lærer engelsk. Jeg lærer engelsk. Du lærer spansk. Du lærer spansk. Han lærer tysk. Han lærer tysk. Vi lærer fransk. Vi lærer fransk. Dere lærer italiensk. Dere lærer italiensk. De lærer russisk. De lærer russisk. Det interessant å lære språk. Det interessant å lære språk. Vi ønsker å forstå folk. Vi ønsker å forstå folk. Vi ønsker å snakke med folk. Vi ønsker å snakke med folk.